Det viktigste vi må vite om klimaendringene, det at menneskeskapte utslipp fører til at gjennomsnittstemperaturen på kloden øker. Klimaendringene, det noe som angjelder både deg og meg. Og vi på NTNU, vi opptatt av at vi skal ha kunnskap om det. Og at vi skal innrette den kunnskapen til endret handling. For vi må gjøre noe annerledes enn vi har gjort så langt. Vi kan etter hvert også få destabiliserte økonomier og demokratier. Det er kanskje noe av de store dramatiske endringene som vi kommer til å se i årene fremover, hvis vi ikke håndterer klimaendringene på en god og fornuftig måte. 2 grader er et kunnskapsprosjekt, der vi i Norsk Klimastiftelse samarbeider med ledende kunnskapsmiljø i Norge om å gi leserne oppdatert informasjon om klimaendringene og energiomstillingen. Vi kan få opp farten i klimaarbeidet gjennom å satse på utvikling av miljøvennlig teknologi og gjennom å utdanne flere teknologer som kan bidra til å gjøre den jobben. Det som jeg tror blir viktigere for å få enda større fart nå, det er at det skal være lønnsomt å velge grønt. Det er nok vår viktigste bidrag til å kutte utslippene. Produsere fornybar elektrisitet. Aluminium spiller en stor rolle i utviklingen av lavutslippssamfunnet. Et eksempel er innenfor transport. Som toppledere, enten det gjelder politikk, næring eller andre institusjoner, til en av oss at vi er nødt til å være ambisiøse på dette området. Jeg tror det er kjempeviktig å sette nye krav. Det klart viktigste er at hvis vi ikke gjør noe, så blir det veldig alvorlig, og det blir det innen utløpet av dette århundret. Vi står sammen. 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 Vi står sammen om. Vi står sammen om. Vi står sammen om formidlingsprosjektet 2 grader.